sittende titt på høydepunkten, og det her første golden I matchen. Christensen som finner Atanga, som gjør resten selv, og han gjør resten vakkert. Lurer ganger, skaffer seg akkurat nok plass til å vri den bort til det lengste hjørnet. En klasseskåring av Isak Atanga. Og da så det naturligvis... Uvørnt, og nå han nok nære et kort her, og det rødt kort faktisk, det rett I dusjen på Amidou Diop. Det jo bare fokus på ball, men så bommer han fullstendig, og det jo ansvar for... Bebjørnov til Gjermund Aasen. To mann bak I feltet, det ingen hvem som helst, det dem, så det Thomas Lene Olsen, akkurat der. Olsen over Adams, Segberg header unna. Skjærvik plukker opp. Ranger vinker motsatt. Inn I midten Ibrahimaj som kan avslutte. Om han kan! Han banker den I krysset! Ibrahimaj! Ylldren Ibrahimaj, men når den først sitter, se på denne! Vel innom Segberg på veien, men han får et ordentlig kanontreff der. Adams prøver å legge den til rette, så det Ibrahimaj, og han går I bakken. Hagenes! Han blåst, han oppe med kortet, og det til Lillestrøm-spilleren, og da det ordentlig kok inne I straffefeltet til Aalesund. Adams frispark. For Kristian Johnsen det gule. Og han går inn på venstre wingback, og så dyttes Dragsnes som venstre stopper. Inn fra Hoff. Hopland som ruver høyest der inne. Returrommet kommer Garnås. Og vinner tilbake den Espen Garnås, banker til, og det en glimrende redning av Sten Grytebust. Inn fra Aasen, og der på første stoppet, det 2-1 Lillestrøm! Inn fra Gjermund Aasen. Så det Vetle Skjærvik som gjør sitt første mål I Lillestrøm-drakta. Garnås. Ny gjenvinning. Prøver å drible seg fram til en avslutning her, Garnås. Ender med et frispark imot I stedet. Hoff. Ned til Dragsnes. Inger fra Dragsnes. Ut I returrommet, der står Ibrahimaj. Så det Bebjørn Hoff. Kitolano header unna. Får med seg Ranger Adams, går innover selv her. Går seg litt rann fast. Før han gir den videre til Edh. Det nok et skuttforsøk. Ibrahimaj blir den siste toberøre ballen I denne første omgangen. Som ender med 2-1-ledelse til Lillestrøm. Isak Atanga med en fantastisk 1-0-goal for Aalesund før Ibrahimaj. Målforskjellen her I jakten på lagene foran seg. Lite smil fra Gjermund Aasen. Det blir litt rokeringer. Fremover også Isak Atanga som her går I bakken og får frispark. Mens Garnås slås ut med armene på Lillestrøm-benken. Det en god heading av Garnås. Ranger kjemper seg innover her. Lars Ranger prøver. Treffer Hopland. Hadde spennende retning det skuddforsøket der til Lars Ranger. Dragsnes. Smart til Gjermund Aasen. Så de ruller opp et flott angrep her Lillestrøm. Og Eliteseriens toppskårer. Han fornekter seg ikke. Dragsnes, løp
oppe til Aalesund på stikkeren, og så inn til Akor Adams. Første ordentlige sjansen han får I kveld. Eliteserien mål nummer 15. Litt mer offensive fibre på Kasper Lunding med jakten på en redusering. Og noen gode offensive opplevelser, om ikke annet. Fordel av ballen, Thomas Sten Olsen. Det masse rom motsatt. Ibrahimaj kan rulle videre til Ranger. Gjør også det, Lars Ranger. En berøring, og så spiller han til Kitolano. Der og blokkerer. Åsen prøver skuddet. Bra treff også. Lokser den unna Grytebust. Ny mulighet her for Adams. Denne gangen står Hopland I veien. En kanonade nå fra Lillestrøm inn fra Ranger. Inn fra Åsen. Kommer flyvende Garnås. Mangler litt grann på touchen der fra å kunne styre den inn til 4-1. Og da kommer dobbeltbytte hos Lillestrøm. Vebjørnhoff og Ibrahimaj applauderes av banen her. Målskårer med sin første for sesongen, Ibrahimaj. Vebjørnhoff til god mot gamle klubben. Får de nyte siste halv omgangen fra benken mens vi nyter en repetisjon av Ibrahimajs utligning. Blokkert det forsøket, Hopland. Segberg vender opp, men vender I trøbbel. Ranger. Åsen prøvde skuddfoten tidligere I dag. Prøver igjen. Tvinger fram et hjørnespark. Aalesund. 18 år gamle Henrik Melland som skal inn. Samme skal like gamle Mokhtar Diop. Målskårer Isak Atanga. Startet skåringsballet med en perle Atanga. Det en, nok en fattig trøst når alt kommer til alt. Nå kjenner på litt krampetendenser og det ene med det andre nå. Dragsnes jakter den ballen. Den havner hos Ranger. Gjelder det å posisjonere seg. Her kan innlegget komme bak I feltet. Heddes på tvers igjen. Lene Olsen får en røring, og så spiller han inn. 4-1 til Lillestrøm. Da begge gutta på topp på skåringslista igjen. Ballen heddes inn fra Eskil Edh. Og det der en spiss med gryende selvtillit ryggen mot mål. En herlig berøring. Da Hopland borte. Og han finner nettmaskene bak Grytebust. Kitolano. Diop, det bra forsøk det. Våken når han må det. Se her på bevegelsen. Smart Diop, og det en bra avslutning han får til der. Det renner inn bakover I avslutningskvarteret. Nå et dødball på Åråsen til Lillestrøm. Det bringer med seg tradisjon ned. Inn fra Gjermund Aasen, og heddes I mål av Thomas Lene Olsen, som øker til 5-1! Hjørnesparket her fra Gjermund Aasen. Han løper seg fri, Thomas Lene Olsen. Så det en lekker avslutning med hodet. Styrer den bort I det lengste hjørnet. I en perfekt bue over Grytebust. Det kan bli tøft. Han brennet og må jo være et yndet objekt for klubber I større ligaer enn vår egen. Fram mot Skogvold. Henrik Skogvold går for avslutningen selv, og så det Thomas Sten Olsen. Thomas Sten Olsen med en stor mulighet. Skogvolds skudd blokkeres.
Ja, foten til Nikolai. Karlsbakk som forsøker seg. Det keepermat for Edenstad Kristiansen. Holder seg på beina. Lillestrøm beholder ballen. Aasen chipper mot E. Tilbake mot Dragsnes. Segberg havner hos Eskil Edh igjen. Der ligger Grytebust og venter. Skår. Går av motsatt, på motsatt side. Til sin niende med litt serieopptreden Trace Murray. Skal ikke det til for at Hagenes legger til så veldig mye mer. Her kommer Trace Murray og Aalesund. Så de klarer å rive til seg en redusering på tampen her. Kasper Lunding, kvikke føtter, gode ferdigheter. Og avslutningen. Han blåser Kristoffer Hagenes. Han peker mot garderoben sammen med Svendsen. Kan applaudere.